Det er sødt. Hvis du har 9 gul, har du hoppet gjennom den. Åh! Oh. Så, på en vei. Nice. Åh, YouTube! Der er B-holdet. Bra. Der er vi live. Flasher, selv. Nice. Ok, her kommer sneak points. Pisse, Trine, bomber her. På sight. Quad bomba. Jeg klanker meg inn. Det er tausen, jeg er på en. Outside. Thomas. Flasher pool der. Close. Flasher. Nice. Bra trøyda. Flasje gående. Faen, jeg flasje selv, ass. Victim! Fatte. Haven død. Flash him also there. Nice. En til, en død, en no død, en til bak oss. To short, opp to på short. To siste short. Flash, flash ut lov. Siste er vi på short. Nice. Ja.